Brekalo, hva det som skjer? Keeper ser ut som. Ja. Ja, hva skjer nå? Jo. Det ser ut som en situasjon med sin egen keeper her nå. Det kan, det kan han få. Det rødt kort. Ja, det rødt kort på det. For en... unnskyld uttrykket, men så det helt idiotisk. Helt fullstendig galskap. Hva som skjer her? Se her. Fullstendig total... Men... Nei. Du kan ikke filme på egen spiller uansett. Nei, men... Du kan ikke filme på... Hold... Men... Nei...